hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows and the rain is pouring, it will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it's Christmas. Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Hallo! Velkommen! Det 20. desember! 20. som jeg vil ha sagt. Åh, nå det fryktelig fort jul. Jeg håper dere har det bra. Jeg driver og lager dere en fin dag. Det har jeg gjort i dag, selv om i dag 19. da, for meg. Ja. Jeg håper dere driver å strikke på noe fint. Jeg har fått strikke litt i dag. Ja, det kan jo se at jeg har drivet meg litt andre ting også, men nå vi på tur, altså. Jeg tok jo med denne her til Sparbu, når jeg var et onkel og ta med traktoren i dag. Så fikk jeg strikke noen ganger da, så det går, det blir. Og det blir, jeg skal bli ferdig med den på jul, det målet mitt nå da. Problemet at jeg har veldig mye annet jeg skulle gjort, og jeg skal jo forstå hvordan det går. I dag så har jeg søvet litt, vært i fjøset. Jeg var i fjøset først da, og så sov jeg litt på sofaen. Jeg var litt trøtt. Det tar jeg på, altså, det var ikke noe heidundrende opplegg på julebordet i går. Vi var 6 stykker, ja, for han lov å invitere 5. Men, og stille og rolig, men jeg var, så jeg var vel, ble vel hentet litt over 1. Men det tar jo liksom 40 minutter å kjøre hjemme da, så tar litt tid før han sovner, og så skal han opp om morgenen i fjøset. De hintet jeg var litt smal øver når jeg kom inn til fra fjøs i dag. Og så har det regnet over minusgrader, så det var speilblankt ute her. Og jeg var litt skeptisk til å reise og besøke onkeren hans i dag, for bilen min er ikke sånn kjempeglad i like før. Han er litt for lett og litt for smal og så videre. Men han kjører så lite med bilen sin at han har ikke satt på vinterdekk på denne da. Og så sa vi på at det skulle gå greit, så vi tok oss en tur da, så var vi på Steinkjær og handlet julegaver til oss selv. Vi var enige med at vi kjøper noe vi trenger, så vi har kjøpt oss en heidundrandes dyr stålampe med LED, for da blir han så glad. Veldig kul, med sånn som lyser både opp, altså det som en sånn med leselampe på, jeg har sikkert sett sånne før, men denne her litt mer moderne, så du kan snu rundt hele toppen på, så du kan få ta lyset opp og spre lyset utover, eller du kan snu den helt rundt og få ta lyset ned på akkurat hva du vil, i tillegg til at det en sånn litt mindre enn som du kan dra i alle mulige retninger da, og med en dimmer. Så den tror jeg blir snedig å ha. For den vi har, den ikke helt trygg, tror vi. Den har vel vært noe historie om at den blir fryktelig varm, og den bruker veldig mye strøm. Så nå blir det bra. Da blir han fornøyd, for vi bruker lite strøm, og så kan jeg ha den på mye mer. Han mener han kommer til å spare den inn, og da kan jeg ha den på ekstra mye, for da sparer den mye fortere inn.
Ikke sant? Jeg tror det lurt. Og så var vi i Sparbu, og fikk lært for oss litt julegaver og litt julebakst. Åt snåsa skruv. Jeg vet ikke om dere skjønte den, men ifølge ungkalla så blir det kalt snås og skruv. Ta enkelte, og det er da kronkaker. Så vi har kronkaker og smultringer og klementiner og dra kaffe og skravle. Det var kjempekoselig. Og da fikk jeg jo strikke litt. Vi hadde med smultringer, og jeg har kjøpt 40 smultringer, jeg. Vi trengte til 40 smultringer. Når vi skulle telle og reise til Sparbu og var ferdig med alle handlingene våre, så sier jeg med traktoren at vi skulle ha smultringer. Ja, og de har jo et slik bu bort på jula, sier han. Ja, men jeg tror det står i bu bort på Europris, og sier jeg, for vi fant ikke det vi trodde skulle være først da. Og så når vi kom på Europris, så sto det jo en sånn smultringbu der, og tenkte jeg, kjøpe 20 stykker. Smultring er smultring, sa jeg åt han og traktoren. Og går så kjøper de med, satt meg inn til bil, vi tar en smultring hver oss, og så sier vi, den er ikke like god som den vi har kjøpt før på jula. Så da måtte vi til jula også, så jeg var utenfor jula og kjøpte 20 smultringer til, som var litt bedre. Så når vi gitt bort litt smultringer, så har vi ganske mange selv da. Men det var litt artig, for når jeg kom bort til den bua ved jula, så en veldig trivelig eldre kar der, og kjæringa strev og stekte smultringer for hele livet. Og jeg kommer bort til bua, så sier jeg skal ha 20 smultringer. Og så sier han med at på hverdagen sier vi 20, sier han da. Ja, men jeg fra Toten, sier jeg, og der heter det 20. Og da sier han, er du fra Toten? Har du hørt om Totenkjøtt, du da? Ja, sier jeg, var ute, jeg har bodd litt så langt derifra, sier jeg, det ligger nå på Bøbru. Og da forteller han at han har vært litt på Toten, og vært på Skruklia, og litt sånn forskjellige plasser da, så han kunne liksom fortelle meg litt om det. Og da, mens han stod der og skulle fortelle meg, var veldig glad å prate, det kunne merkes, så kom han stikkende som en ekstra smultring, og sier, nå må jeg vente smultring, mens jeg får fortelt det jeg skal. Så jeg stod og googlet smultring, og han drev å prate og hadde opp i påsen, og han med traktoren satt i bil og lurte på, ja, verden skulle ta så lang tid å få tak i noen smultringer. Det var veldig trivelig, så koselig med sånne blie folk. Og den første bua jeg var og kjøpte smultringer i, hun satt og sang All I Want For Christmas Is You, da full hers når jeg kom. Så jeg ble med hun og sang litt da. Ja, da flir jeg godt da. Så sang vi litt begge to. Så nei, folk begynner å få godt humør nå, det er bra. Ellers da? Nei. Ja, vi har vært i fjøs og at han har drivet meg litt felling til noen buskass, så da jeg skal være med og betjene litt flishøgger i morgen. Og så må jeg begynne å ordne til jul i morgen. Jeg hadde jo tenkt liksom at nå skal jeg hele morgendagen til å drive med det, men nå må jeg være med litt og høgge flis da. Men det blir greit direkte, det er ikke det. Men jeg må rydde litt. Jeg har 18 år ryddingen på det gjesterommet. Og så må jeg begynne å finne frem denne julpynten, da. For jeg synes jo kanskje at nå har jeg ventet lenge nok. Nå kan jeg snart begynne å ta frem noen nisser. Så når jeg så litt tidligere, når jeg var på senteret på Steinkjær, så jeg noen fine nisser, og da sa jeg til ham med traktoren at her står noen fine nisser som du kan kanskje kjøpe opp meg, sa jeg da. Så forbi fort da. For selv om vi har kjøpt oss lampe, den vet vi jo hvordan ser ut. Vi har jo plukket noe selv. Så synes jeg jo vi skal kjøpe noe til den som vi ikke vet hva er. Men han er jo så fornuftig, så han mener at det er bare tull. Men jeg synes jo det er moro å få noe jeg ikke vet hva er da. Så jeg går og peker på ting og sier sånn er den skreven, sånn. Så håper jeg på at den plukker opp noe sånn. Han gjør det, skjønner du. Han påstår at den er som ikke føler meg, men han gjør det. Så hvert år, så hårdt år, så har jeg fått noe som jeg liksom har pekt på når vi har vært ute og handlet da. Så vi får se. Gleder meg til jul. Ikke bare for deg, jeg skal få gaver fra ham, men gleder meg til jul med moro å se om de andre pakker opp. Og så synes jeg det å gi gaver og se når de pakker dem opp, det synes jeg er ordentlig stas. Det er jo det som er mest moro, egentlig. Og så gleder jeg meg fryktelig med mat da. Åh, må huske på å ta på den riba i moro. Det er viktig. Ja. Ellers, nei,
har et mønster som jeg fant på Ravelry I dag, som jeg synes bare var kjempefint. Og jeg slår til meg lua til det, altså. Ja, tydeligvis. Førte litt mer sånn mjuk opp for luer. Dette gratis mønster. Det engelsk, og det heter Tiny Leaves Beanie. Og strikkes I en tråd arveta og to tråder tidlig, ja. Så du trenger da 50 gram arveta og 50 gram matilia for å strikke den I lua. Men jeg synes den så bare så god ut, og det en trippel kant på den, ut fra det jeg har lest. Og så likte jeg veldig godt dette struktummønstret oppå. Så dette et gratis mønster. Dette et slags julegavemønster, så jeg vil tro at det kanskje går over til å bli betalingsmønster etter jul, da. Finns I en størrelse, men det står at den passer til alle som har omkrets 53-58 centimeter. Så den passer for de aller fleste. Strikkes på pinne 5. Det overkommelig. Så den her har, kunne jeg faktisk tenkt meg å prøve med på, altså. Lurer litt på det. Det blir moro. Så det var dagens mønstertips. Så Tiny Leaves Beanie av August Knit. Da må jeg få meg August Knit. Der altså. Så nå har jeg gått bort fra litt sånn julenisser og sånn. Nå begynner jeg å teste litt mer på sånn vinterbekledning. Ellers har jeg ikke så mye å melde det. Nei, jeg har ikke det. Håper at det kan være en fin dag. Jeg tror jeg må gå og ete litt smultring I. 40 smultringer liksom. Og det ikke like at jeg ikke noe glad til å fryse dem. Jeg synes de blir så tørre og harde og rare. Så å, skulle vi med 40 smultringer? Nei, men det viktig at de smaker godt. Og gode disse andre også, for all del. Men det litt forskjell på dem. Like som var litt sånn sprøt utoppå, da det ekstra godt. Vi ses I morgen, forhåpentligvis. Da tar en litt grann lenger innholdsrik episode. Noe som jeg må kjøre giveaway på. Egentlig tror jeg vi kan gjøre det I dag. For da kan jeg sende noe om mandag. Det var lurt. Husker dere at jeg viste dere at det har kommet noen greier I posten? Jeg fikk blant annet julegave. Og der var det også med påser fra Hobbylene, som driver sær markører. Heller, hun skal gi seg med markør-hobbyen sin. Og nødt til å bli kvitt på veldig mange som har liggende på det. Markører og sånne masketellere, altså fellingstellere av strikefisk. Og... og diverse, og de kjempefine. Og så har jeg fått 4 påser med forskjellig. Litt sånn, noe tall kanskje litt julerelatert oppe, men det veldig mye også inni dem som I alle påser som også kan brukes resten av året. Og jeg tenker at jeg skal gi bort 3 påser nå. Ja, 3 påser. Ene skal jeg gjemme litt. Så disse 3 påsene her, eller da, ja, kanskje den andre, skal gis bort til en av de kalde blir trekt ut, og de kalde vinnere, så det 3 stykker som skal trekkes ut, til å vinne en påse med litt sånn assorterte, kjempefine markører ifra Hobbylena. Og dere må også sjekke ut kontoen hennes på Instagram, for der ligger alt som har fortsatt vært av salg, så det bare kontakter og sånn posesalg omtrent. Så det en god, god pris og kjempefine markører. Det du må gjøre å skrive under her I kommentarfeltet at jeg vil vinne maskemarkører. Jeg tar trekninga, når dere ser denne nå, I kveld klokka 10. Så det kan nødt til I løpet av I dag, innen klokka 10 I kveld. For jeg sier I kveld selv om for meg det I morgen. Ja, ikke sant? sånn at dekket skal bli så forvirret, selv om jeg litt forvirret. Så må dere skrive før klokka 10 på kvelden I dag. Som dere ser dette her, når det gitt ut altså 20. desember,
klokka, innen klokka 22.00, så må du skrive i kommentarfeltet under deg om du ønsker å vinne en påse med mattemarkører fra Hobby Lena. Så skal jeg gjøre trekninga i morgen, og så håper jeg å få kontakt med de som har vunnet rimelig kjapt, sånn at jeg bare kan slukke dem av valg i posten. For det kan jeg sende i en vanlig konflutt, og det hjelper mye på. Kanskje, det kommer kanskje til frem til jul, men du får dem i romhjulet i hvert fall. Ja, det kan jeg love. Så det håper jeg at jeg har lyst til å være med på. Jeg går og skriver etter deg nå. En fin julesang du har hørt, for eksempel, eller en julekake du synes er veldig god, eller ja, noe artig, noe som har skjedd, eller like. For det synes jeg koselig å lese av. Og det kan kanskje, det som har kommentert, jeg leser alt, og jeg trykker og leser, men jeg kan ikke svare hele tiden. Så bare så jeg vet det, men jeg leser alt, så når jeg setter så pris på det, så bare fortsatt med å skrive kommentarer. Det ordentlig stas. Og det så moro at jeg med for denne adventskalender. Jeg blir helt varm om hjertet. Veldig moro. Og adventskalender, altså, det da noe rart, men det jo en slags kalender da. Jeg bare heter, det frøken Kås kalender. Og da vet vi jo at det blir jo ikke sånn som alle andres. Det blir jo noe merkelig konsept, ja. Men det begynner det som ser på meg å bli vant med. Da skal jeg legge på, skal dekk få dagens oppgave, og så ses vi i morgen. Og da satser vi på småsnutter vi gjennom dagen, en litt nisser kanskje, og noen fine mønster, og kanskje noe artig sprell i morgen. Jeg må ha en fin, fin dag videre. Så ses vi. Ha det! Hej, velkommen til oppgave 20. Ikke 20, men 20. Ja. I dag, så nå har vi hatt to musikalske oppgaver på rad. Så i dag så tror jeg vi må ha en liten bakoppgave. Skal vi rekke å nesten få ta 7 sorter til jul, så må vi henge her. Så jeg kommer til å gjøre som jeg har gjort noen ganger allerede nå. Lese opp ingredienser til en julekake. I flertall vel om ikke. Så når dere skal skrive i svaret, så får dere jo en streka under her, så får dere da for flertall at det flere kaker. Altså, vi baker aldri bare en sånn julekake. Det blir for dumt. Og når dere vet svaret, så skriv dere det ned. Da skriver dere 20, og så skriver dere svaret bak. Og så passer dere på alle svarene deres fra 1 til 24. Og når dere da har fått inn alle 24 oppgavene og fått svart på dem, så skal dere sende dem til meg på e-post. Og den e-postadressen den får dere på den episoden som blir på julaften, som kommer ut da. Trekningen, den tror jeg foretar. Jeg skal nok ha med fri romhjul da, det jeg rimelig sikker på. Så jeg tipper på første nyttårsdag kanskje, at jeg kjører en trekning da. Da må jeg ha nyttårstallet da kanskje. Da hadde det vært fint. Med nye muligheter og så videre og så videre. Ja. Så trekningen blant alle som har vært med og sendt inn svar, det blir da altså den 1. januar. I løpet av den dag. Så du må ha fått inn, sendt meg på e-post alle svarene dine innen 31. må det bli da. Nei, 31. Desember. Så da har det ikke noen dager på deg til å finne ut alt dette her. Og som jeg har sagt før, det ikke så nøye om du ikke har fått av alt. Bare send det du har. Det får lov til å bli med alle. Men den e-postadressen får deg som sagt den 24. desember. Så spar, dere trenger ikke å skrive svar på oppgaver, kommentarfelt under her eller noe sånt, bare spar opp svarene dine, og så skal de sendes til meg senere. Ok, men da vi tilbake på bakoppskriften. Ta litt tid til deg, ja, men det vet jeg ikke det gjør. Ok, oppgave, eller denne kaka, inneholder følgende ingredienser og fremgangsmåte. Det er en forenkle fremgangsmåte da. 300 gram smør, 300 gram sukker, 3 dl sirup, 1,5 teskje nellik, 2 teskjer malt ingefær, 2 teskjer pepper, 2 teskjer kanel, 2 egg,
4 teskjer natron og 900 gram kveitemjøl. Form etter eget ønske og steik i 10 minutter. Ok, en gang til. 300 gram smør, 300 gram sukker, 3 dl sirup, en halv teskje nellik, 2 teskjer malt ingefær, 2 teskjer pepper, 2 teskjer kanel, 2 egg, 4 teskjer natron, 900 gram kveitemjøl. Form etter eget ønske og steik i 10 minutter. Da tror jeg det klarer, men jeg har satt opp streker, husk på det flertall, og så har jeg satt inn noen bokstaver. Lykke til! Ha det!